Det å vinne MGP en helt merkelig følelse. Fordi vanligvis når du vinner noe, så betyr det at du i mål. Men i Melodi Grand Prix så betyr det at reisen har bare så vidt begynt. Å vinne Grand Prix gjorde at jeg endelig kunne leve av musikk. Noe jeg har drømt om hele livet. Hele min karriere startet da jeg vant Melodi Grand Prix som 15-åring. Og der har jeg vært siden. Så viktig kan det være å vinne Melodi Grand Prix. Alessandra.